Hei alle sammen, og kommer tilbake til en ny episode, og i dag så er vi her og spiller Scrap Mechanics. Dette er ikke en som tech. Jeg skal faktisk vise dere en verden som jeg har spilt og lagt en god del ting på. Jeg vil vise det frem, jeg er ganske fan. Jeg er ganske fan. Jeg vil vise det nesten sagt frem. Jeg må bare rett og slett rydde litt. Må rydde vekk litt ting, altså. Jeg får gjester på besøk. Jeg har nesten sagt lagt en politistasjon, en syke bil og bare en sånn random kjøretøy. Så det første dere ser her, er det random kjøretøyet. Det er egentlig sånn, så bare tar og glider på bakken. Og så kan det jo bli en bil. Jeg måtte installere en sånn... han er egentlig... Når dekko er sånn nede på bakken, så er han bare ment for å... Sånn at han kan rygge. For det går ikke an å rygge når du bruker jets. Det er sykebiltingen. Det er så skikkelig kjedelig. Jeg har en... sånn på en måte politibil, så har jeg en tanks-ish. Og så har jeg sykebilen. Og så har jeg en sånn sjef-politibil. Det første vi skal se på, det er... tanksen. Den bruker ikke jeg rett på, den bruker jeg faen. Sånn, og så må vi lukke inn døra. Det går an å åpne bak her. Dette er sånn, du kan gjøre noe til sånn... heavy duty fengselbil. Og så kan du nesten sagt bruke den som helt vanlig bil. Men det er noe annet jeg skal vise deg. Nei, det kan jeg ta senere. Og så ja, hvis du kan nesten... sånn. Sånn, og så faen da. Og så her bakfra så kan du bare trykke sånn, og så sitter du inni. Så det kan du... det kan være flere folk. Så da faen da. Helvete. Sånn, bare lukke vinduene, sånn, og så bruker vi 4 av 5 for å kjøre fremover. Sånn, og så kan vi gå inn i første person, og så kan vi se sånn som dette. Og så nesten sagt, sånn. Ups. Sånn, for da kan jeg nesten sagt kjøre sånn som dette, akkurat som en tanks. Jeg er ikke så glad i å kjøre med... han ser så mye kulere ut nå, synes jeg i hvert fall. Så har han sånne små greier som du kan stå oppå. Det er litt sånn lag, ser jeg. Bare litt. I går kveld, jeg spilte helt jævlig, bare hadde det gøy og lagt det. Bare lagt masse. Sånn. Og så da kan vi kjøre inn igjen. Sånn, og så kan vi gå ut igjen. Yay! Og så, dette er også litt kult. Du må... sånn. Sånn. Så er det sånn liten luka. Så liksom, her er inngangsdøra da. Så kommer du inn her. Og så, hvis det ikke er noen her. Og så er det masse sånn sitteplasser, og hvis du venter og alt sånt. Og så her er soveplass. Nå kan vi kan gå ut den og inn. Så kan jeg få lukket inn den døren der. Sånn. Og nå kan vi gå over til der vanlige politibilene er. Her er den vanlige politibilen. Jeg synes han er litt kult. Det er konseptet på at, nesten sagt, du trykker på knappen, så løfter han seg opp, og så kan du fikse på maskineriet der.
Altså, hvis du vil lukke den opp bakfra, så kan du det. Det er bak døra. De lukker seg ikke helt igjen. Det er litt sånn bagger. Og så kan du lukke den opp, sant? Og så kan du sette deg ned, sant? Og så kan du trykke den sånn. Nei, sant? Jeg kjører ganske bra denne her, synes jeg i hvert fall jeg. Han svinger... Han kunne vært litt bedre på svinger, da. Jeg sa at jeg... Hvorfor legger det så mye når jeg må rekorde? Det er så plantsomt. Jeg kjører i hvert fall litt bedre enn når jeg kjører på overtrykk. Sant, og da kan vi gå over til sjefspolitibilen. Eller, han er jo grønn da, men... Yeah! Samme konsept er, du åpner seg her, jeg har to maskineri, jeg vet ikke hvorfor det er, jo. Det er sånn, hvis jeg trenger mer kraft, så kan jeg bare legge dekk der og der. Sant. Så da kan vi hoppe inn her. Jeg synes denne her kjører ganske bra. Han er litt sånn høy da. Ikke høy på drøgs, men... Han er litt sånn... Han er litt for lett. Jeg skulle kanskje lagt han litt ut av metall, men... Han tipper veldig lett for å si det ikke sånn. sånn, sånn, og sånn. Og så skal han bare ta seg... Kjøre denne inn hvis jeg får litt til. Ja, og så er det en ting til. Når jeg åpner den porten der, så åpner seg luka sånn at jeg kommer ut. Hvis jeg vil da komme meg inn. Fuck you. Sant. Så kan jeg liksom hoppe ut, sant. Den skjeveste parkeringen jeg har sett. Og så kan jeg bare lukke igjen. Yay. Ok, nå går vi over til ambulansen. Det er samme konseptet her også. Bare at ambulansen er litt større. Altså, vi må jo... Altså, jeg fant ikke en annen plass. Faen da. Få se. Ja. Åh, det var mye bedre. Må se, ta den litt lengre opp. Sant. Ja, det er bedre. Men i hvert fall, da har jeg... sånt. Ser den ut bak, så er det sånn, du kan legge deg her hvis du trenger det, og så kan du jo, det er på en måte sånn panser også. Og så åpner døren seg her også, to setter fremme, sånn, og så kan dere gå ut. Jeg synes i hvert fall det ser veldig ut som en ambulanse, sånn ish. Han svinger i hvert fall mye bedre enn politibilen da, tror jeg. Ja, altså, han er mye større også. Mye. Han har to bakhjul, og så har han et sånn symbol på siden. Jeg vet ikke hva det er. Åtte minutter. Ja, men det er jo perfekt. Skal vi ta så rygger denne en, kanskje? Ja, da rygger han inn. Hvis dere vil se meg gjøre en sånn byggeserie her, jeg holder jo på med Let's Play'en, men jeg tror jeg skal ta en liten pause og vente til Survival kommer heller, og så kan vi heller ta en Let's Play da. For da er det jo sikkert mye mer å gjøre. Sånn. Sånn. Men hvis dere vil ha en sånn la oss bygge-serie, der jeg bare bygger biler og alt sånt, og så er dere med på det, og så... Ja. Takk for dere har sett på. Please like og abonner. Ser dere i neste episode. Ha det bra.